Driver du med? Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. I dag så skal jeg ha en OG sminkevideo med mine gode gamle favoritter. Og vise dere min hverdagssminke, som jeg pleier å sminke meg nesten hver dag. Og jeg viser dere også mine favorittprodukter, som jeg alltid bruker. Jeg tenkte også vise dere noe som jeg har fått tilsendt fra Simple Human. Det er da et merke som er veldig populært i USA, blant annet, men ikke så stort i Norge enda. Og jeg synes at det var veldig, veldig, veldig koselig av de at de har lyst til å samarbeide med meg. Fordi at når jeg fikk høre ideen og visjonen og pitchen sånn generelt som de hadde, når de skulle presentere produktene sine for meg, så var det sånn, jeg ble genuint interessert og så et behov for dette her hos veldig mange andre, blant annet meg selv. For jeg trengte virkelig det her. Jeg fikk også prøve produktene jeg prøvde i lang tid nå. Jeg har prøvd i flere måneder nå, og fått virkelig testet det ut. Det som kommer nå, det er virkelig ment fra hjertet mitt. Dette her er ikke noe betalt samarbeid. Dette er kun fordi jeg personlig synes at de burde bli sett litt mer enn det de faktisk har blitt. Så jeg tenker vi kan ta oss og kjøre en unboxing på disse produktene her, sånn at dere kan se hva jeg faktisk snakker om. I dag så skal jeg ha en unboxing og en review for å vise dere et nytt produkt som jeg har fått tilsendt. Dette her er da produktet. Folk kommer sikkert til å tenke sånn, et speil? Really? But yeah, really. Et chillspeil. Nå skal jeg fortelle dere litt om. Dette er da en bedrift som heter Simple Human, og er veldig kjent i USA, blant annet. Men i Norge så har det liksom ikke kommet oss mye fram. Jeg har veldig lyst til å ta oss og bruke min stemme på å fremme noe som faktisk jeg mener folk kan ha et behov for. Fordi at etter jeg flyttet til den nye leiligheten, så har jeg brukt dette speilet her fra IKEA. Ja, det som er greia med den her er at sminka setter seg så inni. Man kan på en måte se sånne glasskorn, og det har irritert meg dritlenge nå. Men jeg har hatt speilet her for å ruste. Det er ikke helt glass engang, jeg tror det er plastikk. Og altså, det der er lyset. Det gir meg ingenting, det er kun det estetiske av det. Det er så stygt, det er så dårlig, og jeg har virkelig trengt et bra lys, fordi at jeg sminker meg som regel på morgenen, og da er det alltid mørkt. For å si det sånn, jeg sminker meg på nytt igjen for å filme denne videoen her, fordi at jeg så ikke ut. Vi kan først unboxe den største av dem, for det er den jeg synes var bare skikkelig sånn, wow. Jeg hadde et møte med Simple Human, og så faktisk produktet i levende livet, og satt og testet det, og så hvordan det funket og sånn. My mind was just like blown away, you know? Jeg ble så overrasket, det er sånn, jeg tror ikke dere kan skjønne hvor mye det faktisk betyr å ha et godt sminkelys. For det var helt insane hvor bra det lyset her var. Om dere har muligheten til det, i hvert fall gå og prøv å se hvordan det faktisk er, fordi at det speilet her er litt i den høyere prisklassen, men når du først har det speilet her, så er det sånn, da trenger du ikke noe mer. Jeg har hatt de fra IKEA, de der med de kulene på. Det har liksom gitt meg sånn OK-lys, men det er så gult, og det er ikke noe sterkt. Det har vært mange lys og mange speil som jeg har vært sånn, bruk og kast. At ikke det er noe som faktisk man kan ha for en veldig lang periode, da. Ikke det at jeg tror jeg kommer til å bytte ut det speilet her, med mindre det blir skikkelig dårlig og ødelagt til slutt. Men nå kan vi gå videre til selve speilet. Når man åpner, så er den i en sånn spesialdesignet eske, som gjør at den også er mer miljøvennlig, fordi at det har de akkurat laget en eske til selve produktet, da. Så den ser da sånn ut. Ser som en liten bamse. I pakka så følger det med en sånn klut til å tørke av speilet med. Og så er det selve speilet. Sånn ser da speilet ut. Mitt er i roségull. Ta-da! Jeg kan først ta liksom det estetiske på det. Foran her så har den et sånn vanlig speil, sånn 1x. Og så under her så har den en sånn 10x zoom. Så da er det mest for sånn der sånn småjobb, om du skal nappe bryna, da ser du det ordentlig godt. Og på fremsiden her så er det et, jeg tror det er 5 ganger zoom. 1,
X, 5X og 10X. Og det som er veldig fint med den her, er at under her så har den en sånn ladekabel-ting. Så du kan lade den. Kameraet mitt ble for varmt, så da måtte jeg skru seg. Det er så ødelagt akkurat nå at jeg blir sånn... Og så skal jeg altså komme tilbake og lage en sminketutorial for dere med å bruke det lyset her. Og jeg må ha et annet kamera, fordi det her er helt ødelagt. Så også har jeg fått besøk. Hallo! Hei, nice! Vi har fått besøk og sånn, så da tenkte jeg at jeg skal heller lage en sminkevideo senere enn når jeg også har et annet og litt bedre kamera. Ha det litt! Da fikk dere sett produktene? Ja! Så nå tenker jeg egentlig at vi bare kan sette i gang med den sminkelukken her. Det første jeg pleier å starte med er Environ sin AVST Moisturizer 1. Så den pleier jeg å bare smøre rundt i ansiktet for å fukte huden. Jeg tenkte at jeg skulle ha en ny hudpleierutine-video. Så om dere har lyst på det, så får du huske å legge en liten tommel opp. Jeg har i hvert fall startet på en ny hudpleierutine, og jeg tenkte at kanskje det hadde vært gøy å vise dere det, fordi at jeg har vært veldig fornøyd med produktene. Jeg har fått så bra hud, bortsett fra akkurat nå, for nå har jeg min lille mensenperiode. Jeg har speilet her, det ser sånn ut. Lyset, det er helt sykt bra. Jeg kan også vise dere hvordan det ser ut med bare lyset, sånn som for eksempel på morgenen når det er mørkt ute. Sånn her ser det da ut med bare det taklyset. Det er ikke noe bra lys, og det er dritvanskelig å sminke seg på morgenen. Men med en gang man får opp den her, så blir lyset så bra. Du ser absolutt alt, og speilet i seg selv, det er også veldig klart. Det er sånn, jeg tror jeg sa det i starten, men glasset på det her er helt sinnssykt bra. Og det er jo sånn at alle har studiolys, og det er sånn, jeg drar ikke opp det studiolyset når jeg skal ta og sminke meg på morgenen. Nå sitter den på kanten av bordet som et vanlig speil hadde gjort. Så da tenker jeg at vi kan bare starte å sminke oss. Nå som jeg har tatt fuktighetskrem på huden, så går jeg egentlig bare over til foundation. Så jeg bruker to forskjellige foundations. Den her er for å dekke kvisene som jeg har, de røde prikkene og så videre som jeg har på huden. Dette er jo Huda Beauty sin foundation. Den er så veldig fulldekkende, at den er litt for mye sånn på en daglig basis, og det er den looken jeg har lyst til å gå for nå. En sånn hverdagslig sminkelook, som jeg pleier å ha på meg om jeg skal på jobb, eller en sånn noe lite da. Dere ser hvor helt sinnssykt bra den dekker. Den tar jeg da, og jeg er litt rød. Vet du hva, jeg tror jeg faktisk tar den over hele ansiktet. Change my mind. Det er liksom noen dager hvor jeg føler at jeg er veldig rød, har mye urenheter og så videre. Og da føler jeg at den her er veldig fin, sånn til å bare få dekt alt. Så tar jeg ikke så mye på heller. Jeg tar en del på der hvor jeg har utbrudd for eksempel. Men resten av ansiktet så bare dabber jeg det som jeg egentlig har på beautyblenderen. Vi tar og bare dekker alt egentlig nå. Så det her blir en litt mer full coverage video, fordi at det her blir en litt mer sånn, hva skal jeg kalle det? Det er ikke helt hverdagslig sminke, men samtidig også hverdagslig, fordi at det kommer jo helt an på hvordan huden min er, og hvordan jeg føler at jeg har lyst til å ha foundation. Men som jeg skal på jobb, så er det sånn, jeg bryr meg ikke så mye, men om jeg skal for eksempel ut og spise med noen venner og sånn, så kan det at jeg går for en litt ekstra dekkende foundation. Nå så bruker jeg forresten Born This Way Mule Multi-Use Sculpting Concealer fra Too Faced. Bare for å lysne opp litt grann. Der hvor jeg har lyst til at det skal lysnes opp litt. Den er heller ikke sånn super brightening. Den er mer litt sånn litt lysere. Men den blender seg veldig fint inn i foundation uten at det skal lysne opp så mye. Jeg synes at det er veldig fint om du skal gå for en litt grann sånn naturlig look. Det som er så deilig med det speilet her også, er at du ser alt så utrolig godt. Det er så sterkt, og det er så klart. Det er noe av det beste sånn lyset som faktisk finnes, at det er så naturlig til normalt dagslys, om jeg kan si det sånn. Og så kan man justere bak her, så er det en sånn touchbar, alt jeg på å si, hvor du kan justere opp lyset enda mer. Så det er jo veldig fint at om du ikke orker sånn full lysstyrke, så kan du ta og tone det ned litt. Nå tenkte jeg å sette sminka. Jeg har sluttet å bake sånn intenst. Jeg bruker bare settingpudder og bare for å liksom bare presse sminka på og ikke bake det så innmari. Jeg synes at det er veldig deilig at man ikke har det tunge laget med baking under. Så da bruker jeg Huda Beauty sitt sånn easy bake, loose baking and setting powder. Yeah.
Dette gjør jeg kun for at det ikke skal crease seg, og der hvor jeg pleier å få fine linjer og så videre, sånn at det kan holde seg litt mer på plass, og hvor jeg kan pleie å bli litt oljete. Og så tar jeg egentlig bare resten av det som er oppå her, og bare tapper det pent på ansiktet, sånn at det også får satt seg. Yes! Nå er jeg fortsatt litt under øynene, det kan for så vidt få lov til å stå der, imens jeg tar mine øvombryn. Da bruker jeg selvsagt Anastasia sin Deep Brow Pomade. Den er en sikker vinner. Så det jeg pleier å gjøre, det er å lage den streken under først, for å så fylle inn da på toppen etterpå. Nå kjenner jeg at det er veldig lenge siden jeg har laget en sminkevideo, det er veldig rart. Og så starter jeg bare å fylle inn, for her er det hår, men det er så lyse. Da starter jeg bare å fylle inn litt hårstrå. Jeg har også startet å like å ha at det liksom er noen få hårstrå helt sånn nederst her også. But that depends on the day. Se så stor forskjell det er med ett øyebryn. Brows are finally done. Da kan vi børste bort det settingpudret som er igjen. Jeg tar altså bare kosten over brynene mine, sånn at jeg altså får satt det. Jeg tenkte å ta litt av contour, og da bruker jeg Kat Von D sitt Shade & Light palett. Dette her har jeg brukt i så mange år nå. Det er fortsatt favoritten. Og bare konturere nesa. Da pleier jeg å bruke den mellomste fargen. Ta litt contour i Cupid's bowen for å få en litt mer sånn fremover leppe. Og så bare blende meg ut. Og så tar jeg litt under leppa for å lage en skygge på at det ser ut som at leppa mi står mer ut enn det den egentlig gjør. Nå skal jeg ta og bruke Too Faced sitt Dark Chocolate Soleil pudder. Det har jeg også brukt i mange år nå. Holder meg til favorittene. Jeg legger det litt sånn at det ser ut som jeg har fått en sånn solbrun farge. Og selv om foundation er forskjellig, så er alt med sånn pudder og den delen der, det er liksom noe jeg alltid så å si gjør. Og med Skano, det eneste jeg bytter på sånn egentlig, det er foundationene. Hva humøret mitt sier at det er i. Ellers så er alt ganske likt. Ta litt under her, bare for å ikke ha noe sånn ekstrem skille. Og så kan jeg sette bryna mine. Da bruker jeg Benefit sin 24 Hour Brow Setter. Og her så pleier jeg å børste bryna mine oppover, og prøver å få det til å stå litt opp. Litt vanskelig for jeg som har så strige bryn. Men få det litt opp hvertfall, sånn at det får litt sånn bushy brow-effekt. Kom igjen, brows. Please, just stay there. Sånn ish, hvertfall. Så pleier jeg å bruke MAC sin sånn Shape and Shade Brow Tint. Den her bruker jeg for å lage føflekker, og den plasserer jeg da der hvor jeg har lyst til å ha en føflekk. Gjerne hvor jeg har en kvise eller et eller annet. Stadigvæk så får jeg nye føflekker over ansiktet. Og det å lage en føflekk ut av en kvise, det synes jeg bare er fint. Og så pleier jeg å ta den her akkurat sånn ved våtkanten. Ikke våtkanten, men akkurat sånn imellom våtkanten og ja, basically der hvor vippene mine går. Bare for at det skal se litt mer helhetlig ut når jeg ikke har vipper for eksempel innerst. Derfor er det der de forsvinner aller først hos meg. Så at man liksom får fortsatt et litt sånn, det ser fortsatt fyldig ut da. Så noen ganger så tar jeg bare sånn akkurat på en måte tegner hårstrå på de vippene som er under.
Det skal ikke se sånn her ut, by the way. Og så tar jeg bare fingeren min og bare smudger det litt ut. Det skal se ut som at jeg også har litt fyldigere vipper under enn det jeg har. For eksempel her da. Ja, dere ser forskjellen. Nå er det ikke så mye igjen. Jeg har kun leppene mine igjen. Og jeg tenkte å vise dere hvordan jeg tegner de. Så det jeg starter med, det å tegne en del over leppa. For da ser det med en gang ut som at leppa går mer sånn. Og jeg er en stor fan av overlining. Så lenge det er gjort greit eller gjort bra, så jeg passer på at jeg har riktig farge som passer til mine lepper da. Nå har jeg startet å fylle inn litt fra sidene, sånn at overgangen ikke blir sånn wow ekstrem. Fyller bare litt sånn under, sånn. Nå som jeg har gjort det, da pleier jeg å rette opp litt med en concealer, sånn at det blir liksom litt mer blendet ut og ser litt cleanere ut da. Noen ganger så pleier jeg også å toppe det med en leppeolje, for å få en liten sånn ekstra plump og fuktighet. Den her så bare tapper jeg den på, sånn at jeg ikke drar produkter rundt. Og jeg synes det er så viktig nå, nå som det nærmer seg vinteren og sånn, at leppene får mye fukt, for hvis ikke så blir de tørre, og da sprekker de opp. Og så pleier jeg bare å børste gjennom vippene mine. Som på daglig basis, så alt jeg på å si, sånn ukedager og sånne ting, så pleier jeg aldri å ta på meg øyeskygge, fordi jeg har vippe-extensions, så jeg gidder liksom ikke å ta på meg masse der, sånn at jeg liksom må vaske ordentlig på øynene mine. Og da kan jeg ta også miste det, fordi at... Ja, og så har jeg ikke et ork til å ta på øyeskygge når jeg skal på jobb, for eksempel. Jeg har ikke noe behov for det. Og så er det veldig greit med bare en helt plain, vanlig look. Jeg har også sluttet med nesten med highlighter. Det er sånn jeg bruker ikke. Nå skal jeg sette sminka. Da bruker jeg Glam Glow sin settingspray. Jeg begynner å bli ganske lei av den her. Men Urban Decay-en min, den er tom, så... You gotta do what you gotta do. Den holder ikke sminka like lenge som Urban Decay sin. Jeg synes at den setter sminka mye bedre. Men det her er en god nummer to. Jeg husker ikke helt hva jeg fortalte dere sist, men jeg tenkte i hvert fall å forklare litt med speilet her, fordi at det er et så smart speil at til og med mamma, som egentlig ikke kan se ting, for at hun er nesten ikke blind, men hun har ikke noe godt syn, sånn blir det når hun blir gammel, hun kan nå... Se seg selv sminke seg. Det er stort nok for henne. Hun kan nappe bryna sine selv. Det er veldig deilig, for da slipper jeg å gjøre det. Nå som det er så mørkt ut også, så er det ganske greit å ha et lett sånn håndterbart speil, som du kan ta med deg rundt. Og så har du bra, virkelig bra lys. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort om jeg ikke hadde hatt det her nå. Og så, om du tar og flipper den knappen, her. Dette er da stearinlysinnstilling, som gjør at du får et mye varmere lys, sånn at du kan se hvordan for eksempel sminka di hadde sett ut på kveldstid, om du skal ut, eller om du skal ut og spise middag, om du skal se hvordan du ser ut faktisk på kvelden, da. Og det er jo veldig smart. Jeg synes at dette er veldig greit, i hvert fall om jeg skal på byen, eller om jeg skal ut og spise, liksom, så er det veldig greit å kunne se seg selv, og bare sånn, ja, sminka ser også grei ut her. Etter å sminka deg for eksempel med det ordentlige hvite lyset. Dette har da et sånn, det de kaller for presis kromming, så det vil si da at du unngår alt sånn forvrengninger og at ting ser større ut, mindre ut og sånne ting. Det er liksom, det er sånn du faktisk ser ut. Om dere lurer på noe mer, så står det under infoboksen, så kan dere lese dere opp der. Der står det også hvor du kan ta og få tak i dette speilet her. Legg det gjerne på ønskelista di til jul eller bursdag. Det er noe du ikke kommer til å angre på, og det her er noe du kan da ha med deg i lang tid fremover. Og det er 5 års garanti på disse speilene. Men jeg tenkte bare å gå veldig kjapt innom det lille minispeilet her som jeg også fikk, fordi at dette her har jeg brukt så mye når jeg har vært ute. Dette her også har 5 års garanti. Den her har også samme type speil som det store, det er bare i en mye mindre. Også LED-lys har den, så du kan liksom se om det er noe du måtte fikse opp i da. Dette også har akkurat samme lys som det store. Det skal være så nærme naturlig sollys som overhodet mulig. Det er jo det aller beste lyset å sminke seg i og ordne seg i. Jeg tenker at sminkelooken den er ganske ferdig. Det er som regel sånn her. Jeg pleier å sminke meg før jeg skal jobbe, gå ut, dra på byen. Veldig basic sminkelook og er alltid min sånn go-to. Jeg lurer på hvor lenge jeg faktisk har sminket meg akkurat på denne måten her. Det er noen år. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Om du likte den, så gjerne legg en liten tommel opp. Gjerne abonner på kanalen. Så lenge siden jeg har hatt en ordentlig sminkevideo.
er ikke like mye tull og humor her, men jeg håper at dere synes at det fortsatt var gøy å se på. Og at dere fikk noen nye produkter som dere kanskje har lyst til å prøve ut. Dere så mine favoritter. Dette er mine favorittprodukter, som always. Takk for at du så på, og så ses vi i min neste video. Bye!